Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny julevlogg, mandagshow-ish, her på denne kanalen. I dag så skal jeg faktisk ut, og jeg skal ut og fotografere himmelen. Men det som skjer nå, det at det en sjeldent fenomen. Sist gang det skjedde, det var for 8 år siden, det var da Håkon Håkonsen var konge i Norge. Og nå skjer denne værfenomenet igjen. Det da stjernene, som egentlig var planetene Saturn og Jupiter, de stjernene fra vår synsvinkel kommer sammen og blir til en stor stjerne. Så det vår, det the real deal julestjerne. Jeg kan godt si det. Det blir all real julestjerne, for å si på den måten, altså. Jeg vet ikke hva man skal kalle det, men det bør det være. Det skjønner poenget. Så nå skal jeg faktisk prøve å fotografere ute. Jeg vet ikke om det kommer til å gå egentlig, men jeg vil gjerne prøve. Jeg driver nå å lade min speilreflekskamera. Og så skal vi gå til et område på jaren. Og så prøve å sikte mot himmelen. Det er meldt overskyet. Dette er altså den... I dag er det søndag. Den jeg filmet dette her i går. Så vi får filme, ja, så den skal så hele filmingen og at jeg skal prøve å ta bilde av i løpet av 2 dager, men jeg vet ikke om det kommer til å gå egentlig, så jeg får bare prøve så godt jeg kan og se om jeg kan fange noen bilder da. Alright, da tar jeg for bare kle på meg og så gjør jeg sånn kamerasiden og så stikker vi bort. Da jeg klar. Jeg har speilreflekskameraet mitt klar. Den fulladet. Og så har jeg med meg en stativet mitt. Så nå på tide å gå ut i mørket og prøve å ta noen bilder i mørket opp mot himmelen. Og se om jeg kan fange opp noen som er blant skyene egentlig. Vi ruser ikke om hvordan skyene blir. Vi får bare vente og se her nå. Ha det bra, Preben! Vi ses etterpå. Oi, jeg må snakke her sånn, ja. Det virker som at jeg er litt heldig i dag. Mens jeg går nedover jaren, så ser jeg noen stjerner i himmelen. Så jeg tror nok det er deres skyet. Så jeg er kanskje heldig, tror jeg. Men jeg får bare håpe at jeg klarer å fange... Ta bilder da. Men jeg kan ikke gjøre det her. Jeg står ved Jaren stasjon, og der er det alt for lyst. På grunn av alle de lysstolpene, og så er det andre... Og så alle julebelysninger fra nabolaget. Det er for mye. Men jeg vet om et sted der det er mørkt. Helt utrolig mørkt. Så det er dit vi skal nå. Alright, vi har nå kommet til Jarlstrandene. Og her er faktisk en brygge. Her er det faktisk en brygge, og der er strandene. Jeg tror ikke dere kan se det egentlig, men... Jeg skulle ha tatt med denne videokamera med innført lys, som dere kunne se, men... Dere kan se det faktisk så vidt. Jeg er ved brygge her, og... Det jeg skal gjøre nå er at jeg skal prøve å sette opp kameraet mitt, og så prøve å ta bilder av... Jeg tror ikke dere kan se det, men... Nei. La meg se. Jeg må bare... Litt replay på det. Der! Da skal jeg faktisk prøve, og nå skal jeg sette opp speilreflekskameraet i mørket. Og så når jeg skal sette i gang og ta noen bilder, så må jeg faktisk ha lys i mørket. Da må jeg ha lyset av. Det skal ikke være noen forstyrrelser. Lysforstyrrelser, som de ikke skjønner meg mener. Alright, da setter vi i gang.
Yes. Da har jeg sett opp, speilfekskamera, slik at den går i 20 sekunder oppløsningstid. Og så er det på ISO på 4,5 sånn. Det er veldig komplisert. Oi, det tror vi sa det er gett, men det er for kjøpt poenget. Skal vi se om på igjen. Og så, jeg satt den opp sånn at jeg kan ta 10 bilder kontinuerlig. Og så får vi se om vi klarer å fange noen gjennom de skyene. Vi får se om det kanskje blir heldige. Vi får bare vente og se. Men da må jeg slå av hodelykta mi. One eternity later. Vel, nå har jeg tatt noen bilder, og jeg ser bare skyer. Ikke en eneste stjerne er blitt tatt, egentlig. Men det er ikke noe å gjøre med det akkurat da, så jeg får bare komme meg hjem, og så får jeg bare håpe at været blir bedre neste dag, for det er i morgen, det er neste dag, det er det best å se det stjernene, altså. Men jeg er faktisk, men vi får bare håpe at jeg får finne, få tatt bilde av det. Så ja, da ses vi til neste dag. Day 2. Hello! Velkommen til dag 2 av jakten på vår eget julestjerne. I dag så er det 21. desember, altså i går. Og det som er spesielt, det er vintersolverv. Det er spesielt denne dag, der dagene fremover blir lysere og lysere. Og da vil solen snu. Og da blir det faktisk lyse dager for hver dag frem til sommeren. Og det som jeg tror er bra, jeg har vært ute og fartet litt rundt i byen. Og så jeg at det er klart himmel, så kanskje jeg klarer å sikte mot den, prøve å fange julestjerna på tape mellom Saturn og Jupiter-korreksjon da. Det er det som er, det er det vi kaller for julestjernen 2020. Ok, jeg må bare forberede meg til å komme tilbake til Stjernestranda, og så ses vi der. Oi. Ok, nå har jeg satt opp kamera, og jeg kan se veldig klart himmel. Jeg ser mot, jeg må bare skrive det litt her. Sånn. Jeg har sett kursen komme mot sør-vest. Det er der konstruksjonen foregår. Jeg tror ikke jeg kan se det i mørket, men jeg ser det er noen deler skyet mot sør-vest. Og månen skinner. Ja, så vidt. Jeg kan se månen herfra, og så er det veldig flott utsikt. Flott, ja. Jeg får prøve å finne hvor de ligger igjen. Så jeg tror jeg får bare sjekke på dette, og så prøve å finne ut hvor, ja, kanskje burde laste en stjernekart-app. Kanskje burde gjøre det. Anyways, jeg får begynne å kipse noen bilder, og så ser vi om vi har fanget noe. Vel, jeg har sjekket ut stjernekartet og Jupiter og Saturn-konstruksjonen. Den er langt nede i horisonten, altså, så jeg feilet med å fange den real julestjerne på bildet. Men vet du hva? Det spiller ingen rolle, for at jeg kan bare sjekke på nettet hvordan det egentlig ser ut, egentlig. Så, men jeg tok noen veldig flotte bilder av månen og skyene, og så bilder av denne såkalte polaristjernen da. Det er den som lyses veldig sterkt da. Men da, det er helt greit for meg altså. Veldig flott bilde av månen. Det er veldig stas. Vel, da kan jeg godt si at, vet du hva? De blir
en liten julevlogg herfra da. Så nå er jeg faktisk veldig anpusten. Uansett så håper dere har kost dere med at jeg stikker ut og på jakt etter julestjernen på bildet. Og ja, det er så sikkert resultatet. Anyways, da skal jeg gå hjem. Og så får jeg bare si tusen takk for at du så på denne vloggen. Trykk gjerne like hvis du likte denne videoen, så abonner hvis du er ny. Og så ses vi til en ny video snart. Jeg må avslutte, jeg er helt anpusten. Ha det bra så lenge!